Hei, og velkommen til panelsamtalen på Women in Tech-konferansen i regi av LEARN. Jeg er Silvia Ceres, leder LEARN, og så har jeg to utrolig spennende damer med meg i denne panelsamtalen. Den ene er Liv Dingsør, og den andre er Birgit Lioden. De skal få lov til å presentere seg selv om et lite øyeblikk. Jeg skal bare introdusere tematikken veldig kort. Vi skal snakke i cirka 30 minutter om hva er det tech-damer vil? Og med tech-damer så mener vi egentlig alle damer som litt uavhengig av faglig bakgrunn forstår av teknologi har blitt en sentral maktfaktor i fremtiden. Og dette er damer som kan og vil bruke teknologi til å bygge en bedre fremtid for Norge og for verden. Både Birgit og Liv er kjempesterke eksemplarer av slike damer. Og vi skal snakke litt grann om deres egen reise. Hva funket, og hva skulle dere ønske skjedde i noen tilfeller før, som kunne ha funket enda bedre? Og så har jeg lyst til å be dere hjelpe oss å gi konsernsjefer, og startup-ledere, og forskningsledere, og offentlige ledere, noen tips og råd om hvordan kan man adressere kjønnsbalansen bedre, ikke fordi det er rettferdig, men fordi det er nødvendig for å beholde innovasjonskraften. Høres det greit ut? Yes! Yeah. Veldig bra! Men kanskje vi skal starte med Birgit. Birgit, kan ikke du fortelle kort om hvem du er, og hva var på en måte highlights fra din reise fra student til en gründer i dag? Ja, jeg heter Birgit. I dag så er jeg gründer av The Ocean Opportunity Lab. Jeg har ikke så mye studentbakgrunn, for jeg er skoleavhopper, sluttet på skolen etter ungdomsskolen, og har bygget meg opp og klart meg selv siden. Jeg har jobbet i store konsern, som Wilhelmsen, var første kvinnelig direktør i Nordshipping, har også bygget opp Youngship internasjonalt, som er verdens ledende organisasjon for å mobilisere den unge generasjonen shipping offshore, som nå er i 28 land, og var en tur innom Oslo Business Region, jobbet med bærekraft og miljøhovedstaden der, og så sitter jeg nå i Thule og bygger opp et globalt og i stor grad også digitalt økosystem for å hjelpe gründere innenfor hav og fornybar energi og lykkes raskere og bedre og i tettere samhandling med de etablerte aktørene i disse industriene. Kan ikke du bare oversette for oss hva TOL står for? Du snakket om Ocean Opportunity, så ja. Husker folk bedre navnet. Ja, The Ocean Opportunity Lab, med da kortformen TOL som et verktøy, basically. Veldig kult. Du intervjuet også Barack Obama, da han var i Oslo, på Oslo Business Forum sin konferanse. Og jeg husker en av spørsmålene dine var til ham, hva slags råd ville du gitt til deg selv da du var 20? Nå vet jeg faktisk ikke hvor gammel du er, men hva slags råd ville du gitt deg selv da du var 20? Jeg tror jeg ville gitt meg selv rådet om å tørre å være tro mot egne verdier og hva man tror på, men det føler jeg nok at jeg i stor grad har vært også. Men jeg tror jeg ville brukt mindre tid å bekymre seg for om man er god nok. Jeg tror det er ganske likt det han sa også. Men dessverre så er det fort sånn at jeg vet ikke hvor gammel jeg var før jeg begynte å tenke sånn, men jeg tror man skal ha et stykke over 30. Hvordan finner man motet tidlig nok til å tørre å satse på seg selv med alle hullene? Jeg tror jo hos meg så kom det veldig av nødvendighet. Jeg flyttet hjemmefra og skulle forsørge meg selv og klare meg selv i en alder av 16 år. Da må du bare brette opp erma. Selv om du kanskje ikke har troen på deg selv eller vet hvordan du skal få det til, så må du må finne en måte å overleve og klare deg på. Og da tenker jeg at det bygger det mestringskompetanse som du bygger da helt fra tidlig stadie, er kjempeverdifull. At du blir hiver deg selv da ut i store utfordringer som du ikke har noe fasit på. Du vet ikke helt hva du skal gjøre, hvordan du skal få det til, men du bare begynner å jobbe stein på stein, og du bygger på en måte helt sånn basismestring da, som jeg opplever i hvert fall hos meg, har gitt meg både mye trygghet i hvem jeg er, hva jeg står for,
men også troen på at når jeg kommer opp I vanskelige, komplekse situasjoner, jeg ikke vet løsningen på, så kommer jeg alltid til å finne ut av det. Så jeg tror det noe med litt en tro, en sånn grunnleggende tro på hva man kan få til, og litt sånn tro på universet. Dette løser seg. Og kanskje, den kanskje også etter hvert finne oppdraget sitt. Ja. Sorry, ja. Det at du fant en mission in your life da, ganske tidlig, det hadde noe med bærekraft å gjøre, det hadde noe med hav å gjøre, det tror jeg også veldig sånn styrkende retning. Ja. Jeg kommer tilbake til denne tanken med helt av nødvendighet. Jeg foreslår at du bare kommer med den kommentaren du hadde nå, og så går vi over til liv. Ja, og så tror jeg også dette med ikke ta seg selv så fryktelig alvorlig. Altså tørre å feile, tørre å gå opp nye veier, da, og ikke kanskje ha et så stort ego, eller være så fokusert på prestasjon og hva andre mener og syns. Mm. Det veldig spennende. Jeg tror at det der evnen til å le litt av seg selv, og altså, man må gjerne være kjempelei seg og sur når ting går galt, eller når man blir sviktet, men at man klarer å riste det av seg, den der grit, greia kommer fra oppvekst kanskje, men også fra livet, livets harde skole. Jeg la oss komme tilbake til grit og humor også, for jeg tror det noe som vi bruker kanskje litt for lite i vårt profesjonelle liv. Yes. Liv, hvem du? Ja, hvem jeg? Ja, jeg heter Liv Dingser. Akkurat nå jeg daglig leder I det som heter Digital Norway. Men jeg har gjort mye forskjellig altså opp igjennom, med mye privat næringsliv da. Så jeg fra Bergen, siviløkonom der. Og jeg har vel sagt det før, Silvia, at jeg begynte der, så begynte jeg jo I seggebuks, hettegenser og ante ikke hvor mange år det var en gang, så det var en veldig liten bevissthet rundt akkurat det valget. Men, så da hadde jeg liksom vært ute og reist I flere år og kjørt snowboard aktivt, kom liksom fra noe helt annet. Men heldigvis så fant jeg jo en fantastisk gjeng også I Bergen, og man må jo passe seg for å ikke bokse inn da, både miljøer og... Vi skal jo snakke om stereotypier I dag også kanskje, så det noe med å være litt åpent. Så det funket kjempefint det også, og fikk helt andre ting enn man der. Så jeg har jobbet både I DNB I mange år, jobbet I Aker ASA I mange år, vært daglig leder I mindre virksomheter. Og jeg tror kanskje det som har vært sånn driveren min da, som ligger det inne på, hva det som sånn, hva man har med seg gjennom det hele. Jeg tror jeg en veldig sånn alle skal med grunnholdning. Og da snakker jeg ikke bare om kvinner, da snakker jeg egentlig om bredden. Litt sånn uavhengig av kontekst egentlig. Og det var nok det som gjorde at jeg falt så veldig for denne snowboard-kulturen da, som vi har snakket om litt før, men som nettopp det, at du venter til siste man kommet ned hoppet. Ikke sant? Det ingen som du kjører ikke fra noen, ikke sant? Du samler deg I forkant og heier på den som får det til, uavhengig om du da rykket ned en plass. Så det liksom det noe med den der kulturen da, som jeg veldig sånn ønsker å ha med egentlig inn I alle settinger. Og det tenker jeg når vi skal snakke om dette med kvinnelig tech også, en veldig viktig grunnholdning å ha med seg. Og så likte jeg veldig godt det du sa dette med Selda. Jeg hadde en far som var veldig lite selvhøytidlig. Selv om han også var leder I mange, mange år. Jeg tror det også når det der med å ikke være så selvhøytidlig, de bidrar også til mindre skam når du driter deg ut. Og skam ofte til hinder for at man tør å gjøre ting. Så jeg tror det noen sånne sammenhenger her som vi skal ta med oss litt inn, som ikke forstår, det gjelder ikke bare kvinner, det gjelder jo alle for så vidt da. Men det med sånne holdninger og handlinger som viktig, at vi bygger på. Og bygger den der kulturen, altså ikke alle trenger å bli, hva skal jeg si, Therese Johaug på ski, alle damene I Norge. Jeg må innrømme at jeg kunne så lite om snowboard da vi snakket, og jeg ser jo bare disse store hettegensere og seggebukser I trissel og rister på hodet og tenker at det modig ungdom, de har ikke lært ennå. Og så snakket jeg med deg, og så liksom disse tre bilder som sitter igjen I hodet mitt fra den der tidligere samtalen vi hatt på Learn Liv. Og jeg har egentlig kjent deg som en ambisiøs, tøff leder i Digital Norway. Og så snakket vi, og så fortalte du meg om denne her kulturen, hvor man heier på hverandres prestasjoner, uavhengig av, som du sier, egen plassering.
Og ikke sant, hvis noen klarer å gjøre en eller annen dobbelt, trippel, et eller annet kjempefarlig og lande riktig, så har alle blitt bedre. Og og nettopp kanskje det at man i litt seggebukser og sånt, og ikke så veldig høytidlig, og at man og så snakket du om en ting til. Så det uhøytidlighet, det fellesskapet, men så det også dette med evnen og viljen til å ta risiko. Fordi du snakket om at du vet at du må kjøre på, og det farlig, men hvis ikke du kjører på, så klarer du ikke å gjøre det hoppet. Ikke sant? Og det å hoppe, selv om det farlig, den forståelsen av at risiko nødvendig, skal du komme gjennom vanskelige ting, det tror jeg også en livslæring som alle burde ha før de kommer i en lederposisjon i denne fremtiden vi går inn i. Så enig. Men Liv, jeg tror ikke vi skal snakke så mye egentlig om, jeg synes både Tool og Digital Norway utrolig gode, viktige, spennende prosjekter for Norges fremtid, men jeg har lyst til å fokusere på dere personlig, ikke sant? Og der hvor dere i dag, kunne dere ha kommet dit hvis dere ikke hadde vært en dame? Ville dere havnet et annet sted hvis dere var en mann? Definitivt. Ja, det utrolig spennende, for jeg har jo tilbrakt hele livet mitt i veldig mannsdominerte bransjer. For meg så har det gitt meg også muligheter til, når jeg har løftet stemmen min, engasjert meg og jobbet for endring, så har jeg blitt mye mer synlig. Jeg har opplevd enorm backing, både fra mannlige, kvinnelige ledere, og menn og kvinner i alle aldre. Jeg tror jeg har fått oppnådd å mobilisere mye sterkere, og få til mange flere endringsprosjekter, enn hvis jeg hadde vært på en måte en av gutta som faktisk i noen grader kan forsvinne litt i mengden. Folk husker meg. Og det blir for mye samtenk også. Og noe som jeg har veldig lyst til å komme tilbake til, altså hvorfor skal vi ha flere damer? Jeg litt sånn kontroversiell på det kanskje. Jeg synes det fint med rettferdighetsargumentet. Men grunnen til at jeg brenner for mangfold at jeg tror at alle de gode nye ideene kommer i grunnen fra utsiden. Men at folk ikke klar over hvor kostbart det for de som annerledes og kommer med nye ideer og faktisk få dem gjennom. Så hvordan skal vi bruke det mangfold? Det noe som jeg har lyst til å komme tilbake til. Men du sier, Birgit, at nettopp det at du annerledes, dame, skoleavhopper, du har sikkert masse ting ved deg som har formet deg til å være den endringsagenten som du at det en veldig verdifull og unik mix som man ikke skal på en måte bortforklare, men heller forklare return on investment da, til de som kan bruke den. Og jeg tror at der trenger man å løfte, for man trenger å tenke helt annerledes rundt det når man rekrutterer og skal satse på å bygge innovasjon og bedre løsninger gjennom mangfold. Da må man jo ikke tenke at dette noe man gjør, ja, som du sier, som en rettferdighet, men det jo at du kan få til helt andre løsninger, satsninger. Du kan tenke og bygge fremtiden på en helt annen måte enn du klarer hvis man tenker for likt. Og jeg tror jeg har alltid vært en outsider. Jeg har aldri vært en av majoriteten eller på en måte passet helt inn. Men jeg har heller egentlig kanskje ikke etterstrebet så mye å være det. Så jeg tror jeg har ikke opplevd å bli kvotert i noe sted for å være kvinne, men jeg har opplevd å bli hentet inn fordi jeg en endringsagent som annerledes, og heldigvis så finnes det en kritisk masse av mennesker og ledere der ute som også vet og kjenner verdien av det. At de ser selv at vi klarer ikke å på en måte skru til nå til å treffe den neste kurven vi trenger. Vi klarer ikke å endre oss, forny oss raskt nok, hvis ikke vi også får inn noen som utfordrer oss. Så jeg har vært for så vidt også så heldig at jeg i mange roller har blitt hentet inn nettopp som den endringsagenten, litt sånn rebellen, den som faktisk skal utfordre de andre rundt bordet eller i ledergruppa. Men det synes du har lov til å ta det som du var inne på egentlig, Silva. Det er jo ikke statistikken du rapporterer på som sier noe om hvordan du klarer å nyttiggjøre deg av
mangfoldet, og det var liksom det dere snakket om, at jeg synes det du har gått til å gjøre, du klarer å utsynliggjøre hvordan man kan utnytte og skape verdi av mangfoldet. Altså, ja, for det jo en styrke. Ja, liksom at du viser hvordan det hvordan skal jeg liksom nyttiggjøre meg disse ulikhetene, hvordan skal jeg stå dette over tid, liksom utover at jeg nå har rekruttert, ikke sant, og hva skjer nå da? Jo, da må du vise til da, hva betyr dette, hvordan skjer det i praksis, ikke sant, hvordan gjør vi dette på tur da, ikke sant, hvordan bygger vi disse broene, hvordan utøver vi prosessen, hvordan kobler vi oss på internasjonal. Og crashlandingen. Det det viktigste, ja. Jeg tror crashlandingen jo ofte at du får organisasjoner og ledere som har skjønt at de må rekruttere mangfold, men så jobber de ikke med å endre kulturen og bygge en, på en måte, en organisasjon som rigget og kompetent til å ta imot de styrkene du får gjennom det mangfoldet, og da lager du egentlig bare da lager du bevisst feiling. Da kaster du bort ressurser på begge sider, og det skaper en unødig frustrasjon. Så jeg tenker det virkelig noe som norsk næringsliv nødt til å begynne, og norsk samfunn må begynne å jobbe mye bedre med fremover. Det ikke bare rekruttere mangfold, men hvordan det vi utvikler, og hvordan det vi faktisk bygger dette inn i ryggmargen og i sjela, helt fra topp og gjennom organisasjonene. Altså, jeg har lyst til å slå et slag for, vi kommer tilbake til bruken av mangfold, også, det må vi sette på listen av tingene vi skal snakke om nå, men jeg tror at folk liker å snakke om det, inkludert konsernsjefer, jeg tror det mange som ikke ærlige på hvor slitsomt det faktisk, å lage strukturer som utnytter verdien av mangfold. Fordi du må tilpasse deg mot noen med litt andre drivkrefter og så videre, men det der verdiene skapes. Det denne positive friksjonen som den virkelige verdiskaperen her. La oss komme tilbake til hvilke råd vi har til konsernsjefer, men Liv, jeg har bare lyst til å høre deg. På hvilke måter har det vært en fordel å være dame så du kunne havne der du Jeg har egentlig aldri tenkt så mye. Altså, jeg har også vært i veldig mannsdominerte miljøer i industrien og i finans. Og så hadde jeg et opphold hvor jeg ledet et selskap hvor det var 98% damer. Det var en retail-kjede med nesten bare kvinnelige ansatte. Der var egentlig utfordringen mer en så stor aldersulikhet. Altså, at det var... men jeg tenker liksom, så Birgit sier, at det er noe med at du kanskje får en litt større tydelighet, da, eller at jeg har fått litt mer rom. Ofte så er det jo litt at de som i mindretall blir litt usynlige, så klart hvis man klarer da, å bane seg litt fram og være tydelig, så hjelper det vel på. Men jeg tror nok ikke, for helt ærlig, så tror jeg ikke det kjønnet mitt som har gjort at jeg sitter der jeg i dag, altså. Jeg opplever egentlig ikke at det har vært en viktig faktor i min karriere. Nei, jeg har jeg lyst til å omdefinere litt grann. Fordi det innmari farlig å si at det kjønnet mitt som gjør at jeg har havnet i et styre, for eksempel. For ingen vil være kvotert inn. Det litt sånn nedverdigende. Men jeg tror at det kjønnet vårt som har gjort at vi har havnet der vi uansett. For eksempel, det former oss, det former kjemien vår, det former reaksjonsmønstrene våre. Og hvis jeg skulle på en måte legge inn litt my 5 cents da, og jeg da en sånn underdog eller en outsider i forhold til kvinne i mannsdominerte bedrifter, teknolog i økonomisk drevne, la oss si, styreteam, innvandrer i veldig sånn norsk-heavy utvalg og så videre. Men jeg tror at det gir ekstra språk, det gir noen ekstra dimensjoner, og det egentlig det mote å bruke de ekstra perspektivene som har fått meg i den posisjonen jeg i dag. Og jeg skulle ønske at vi kunne hjelpe flere damer, flere innvandrere, flere teknologer som går over i ledelsesposisjoner til å bare finne det motet og si at ok, men dere har ikke brukt disse musklene før, men jeg mener at dette her viktige muskler for dere. Og litt sånn å oppfordre til bruken av hele seg. Og der kommer vi tilbake til dette som både du, Birgit, og du, Liv, var innom på. Hvordan kan vi hjelpe gode konsernsjefer, politikere, ledere innenfor alt mulig, og ta i bruk
kjønnsmangfold og andre typer mangfold på en positiv, effektiv måte. Hva skulle dere ønske på måte, de hadde I verktøyskassa si? Jeg kan, altså, jeg kan bare nevne noe, noe av det som har inspirert meg aller mest, og det høres opp så banalt ut, så jeg forferdelig at det til inspirasjon, for det burde være en selvfølge. Men jeg hadde ledere I DNB for eksempel, som var utrolig gode til å løfte de som var I mammapermisjon for eksempel. Altså fikk nye lederroller mens de var borte, ikke sant? For eksempel sånne små grep som det, at du alltid, du med, og du på en måte hoppes ikke over da. Og det sånn, det mener jeg en leder, det jo et lederansvar. Og jeg hadde også ledere som var utrolig gode, vi snakker om det med stille stand og har dypest grunn av og til. Det jo faktisk, om ikke du tvinger da, så I hvert fall bruke litt... litt mild overbevisningsmakt til å sette disse pasientene, til å starte I det små I et, I en, et avdelingsmøte. Ikke sant? At du får øve, at du får teste, at du liksom får brukt stemmen din, og så gradvis beveger du deg oppover denne trappa. Jeg tror det å bare passe på at vi fra, at vi trenger ikke å stå på den store scenen med en gang, men hvis vi alle jobber for at enda flere finner stemmen sin I mindre, stadig større, og til slutt de store scenene, så, og det mener vi alle kan bidra til, både ledere og fageksperter, egentlig. Og jeg synes jo det du gjør, Silje, med LearnTech, jo en sånn fantastisk, måte å gjøre nettopp det, at du finner frem til disse stemmene som ikke nødvendigvis blir hørt, ikke sant, og setter det I rampelyset I en halvtime og får det til å skinne. Og jeg tror det gjør det med folk da. Da tar du det neste steg igjen da, etterpå. Det jo sånn vi bygger disse sterke stemmene. Det veldig interessant egentlig, du sier, for oftere enn menn så pleier kvinner å si at jeg vet ikke om jeg har noe særlig å fortelle, om jeg den riktige personen til å sitte her, og det stort sett bare kvinner som spør etter at vi ferdig med podcasten, ja, var dette bra eller ikke? Men de har så, det så utrolig, som du sier, det så utrolig mange viktige hverdagshelter, I alle våre bedrifter og organisasjoner, og jeg veldig opptatt av det ordet hverdagshelt, fordi jeg lite fan av, jeg fan av Sheryl Sandberg, jeg synes hun fantastisk, tøff, god lederdame, men hun setter umulige mål, tror jeg, for de fleste av oss. Det avskrekkende å tenke at du må line inn så innmari. Og det å vise at det går an å line inn akkurat passe og levere fantastiske resultater på prosjektnivå, som altså landet bygges et prosjekt av gangen, en person av gangen, ikke sant? Og feire de som gjør dette her, utrolig viktig. Og at de skal feire seg selv litt grann også, kanskje? Ikke minst det, ja. Og jeg vil gjerne supplere det, for jeg tenker at I en organisasjon da, hvis du skal virkelig lykkes med mangfold, så tenker jeg, og da tenker jeg igjen også, som Liv også vinner på, egentlig uavhengig om det kjønn og andre aspekter av mangfold. Men jeg mener jo at fra styrerommet, via ledergruppen, via alle prosjekter og grupper og kommittéer, satsninger, bedriftens representasjon, så skal man ha med seg et veldig bevisst aspekt rundt, vi nå en bred representativ seleksjon av folk. Fordi hvis du har det med deg I alt du skal gjøre, så skaper du også på en måte et naturlig, et måte, ikke et sånn fiktivt utadrettet PR-markedsrettet nivå av mangfold, men virkelig en organisk fremvekst av bedriftens mangfoldsbevissthet og kompetanse. Og så vil jeg tenke at det å supplere det også da med at man også veldig bevisste på å utvikle, bygge og løfte fram rollemodeller innad I bedriften på de ulike nivåene. Alle trenger fra de starter, så trenger de noen som, som de kan se opp til, men som ikke alt for langt unna. Ja, noen som de kan relatere seg til. Ikke sant? Så hvis du en junior som akkurat ansatt, så trenger du kanskje en type på avdelingsledernivå. Og så kommer du videre oppover, så kan du også se til de som virkelig sitter I de tunge stillingene, men det jo veldig farlig om du får en oppfatning at du må være superwoman for å være viktig. Det jo, ikke sant? Det må være noe som til, noe som du kan tilnærme deg selv. Og så det da dette med å jobbe
mange jobber jo nå med mentoring, både innenfor egen virksomhet og også på tvers av virksomheter. Og der mener jeg det så viktig at vi har da mentorprogrammer som fokusert på mangfold, men ikke som da bare av og med kvinner. Og i et av de mentorprogrammene som vi bygget opp, det første mentorprogrammet for jenter i shipping, så fikk man etter hvert ombord en mix, sånn at det 50-50 mannlige og kvinnelige mentorer inn. Og da fungerer den, det jo egentlig også en reversert effekt av det, hvor de mannlige lederaktørene som med, de lærer også mye underveis. Bevisstgjøring på ubevisst bias, bevisstgjøring rundt hva som utfordring, hva som mulighetsrommet, de får helt andre perspektiver og tilnærming, helt praktisk, på verdien av mangfold i virksomheten. Så jeg tror veldig på dette med fremtiden av det organiske. Ja, Liv, vi kommer til deg. Jeg bare har lyst til å bare skyte inn at dette poenget med å vise frem folk utrolig viktig, og vi generelt, med meg i spissen, alt for dårlig til å feire både suksesser. Jeg veldig flink til å liksom jage det neste og hele tiden være litt sånn konstruktivt utålmodig, ikke alltid konstruktivt heller. Men det å faktisk feire ting underveis, og feire folk. Og jeg tror at noe av grunnen til at det så viktig, at stereotyper endres sakte. Du må se ganske mange eksempler av alternative eksempler av what good looks like for å virkelig tenke at ja, men okay, hun 30, skal ha barn, men kanskje det går greit likevel som en konsernsjef da. Ikke sant? Så jeg tror at det å som dere sier, være litt romslig i sine definisjoner. Jeg hadde aldri kommet der jeg i dag, hadde ikke jeg vært veldig, veldig heldig med å ha gode mannlige mentorer underveis. Jeg hadde noen kvinnelige mentorer også, det bare skjedde at faget mitt veldig, på en måte, IT stort, det var mer menn enn damer. Men det har vært disse folka som har dyttet meg og inspirert meg og gjort det mulig for meg i det hele tatt å gå videre. Så jeg har inntrykk at det er nok folk som vil. Vi må bare på en måte tørre å kanskje putte oss i en posisjon hvor de kan hjelpe deg. Det som inspirerte meg veldig med deg, blant annet Birgit, det at man må, og jeg tror vi skal snakke til kvinner, det høres også kanskje litt sånn dumt ut, men det at det lov å komme som et helt menneske inn i noe. Og at vi ikke har så veldig sånn, vi snakker jo ofte om at de som går om av personen, spesielt menn, sliter veldig, for de har definert seg veldig gjennom jobben. Altså, det blir så veldig sidestilte ting, mens jeg tror hvertfall den nye generasjonen, og kanskje i større grad kvinner, kanskje, definerer seg selv mye bredere. Så du tar med deg på en måte hele deg inn i, jeg gjør i hvert fall, tar med meg hele meg inn også på jobb. Og det å faktisk synliggjøre at det har sine utfordringer, men også sine muligheter, og at det oppstår ting som man må håndtere, og det også helt greit. Ja. Livet leves også på jobben. Det tror jeg utrolig viktig når vi skal snakke om å få kvinner opp og frem også da. Og det må jeg si, Birgge, der synes jeg du har vært utrolig god til å være åpen og ærlig, og liksom på en måte hva er det som møter en på livets vei, og hvordan går an å håndtere det også, liksom? Jeg tror jeg hadde ikke overlevd i min karriere hvis ikke jeg hadde vært åpen, så det har vært egentlig nødvendig for min del. Men jeg veldig glad for å se at det blir mer plass til det, at du kan være et helt menneske, at det mer rom for, du må ikke bare være tøff og sterk. Du kan også være åpen om hva du går gjennom i ulike aspekter av livet, og det også noe du tar med deg, men det også det som bygger deg og gir deg erfaringer og styrker underveis, da, som kjempeverdifulle. Damer, vi har ikke snakket om tech som maktfaktor, og hvorfor tech relevant for fremtiden, og hva skal kvinner med tech i det hele tatt? Vi har snakket mye om damer, men litt lite om tech. Kan ikke dere på en måte si litt om hvorfor det både nødvendig og veldig spennende for kvinner å jobbe med teknologi? Starte med Liv. Nei, teknologi jo det som kommer til å løse de store samfunnsutfordringene våre, både på kort og lang sikt. Så klart at her må man jo henge på. Så er jeg veldig opptatt av vi må, altså teknologi jo, altså en ting teknologi i seg selv. Jeg tror vi må gå ut for å snakke om teknologibedrifter. Alle bedrifter på et eller annet nivå teknologibedrifter. Alle domener og fagkunnskap viktige for å virkelig klare ut dette
både potensial I teknologi. Så jeg tror det også viktig at vi tydelige på at om det helse du brenner for, eller om det havet, eller om det andre ting, så teknologi alltid en driver for å klare å løse disse uløselige problemene. Så det tror jeg også, ja. Jeg skal bare kommentere på det, for gjennom disse 1000 samtaler vi nå har samlet til Learn, så var noen av de mest spennende samtaler, og jeg en teknolog for meg, faktisk vært med politikere som ikke kan forskjell på algoritme og logaritme. Men de skjønner at for å løse samfunnsutfordringer, akkurat sånn som du sier, så må vi bruke verktøyene, og så må de stille spørsmål til teknologer, og så må teknologer kunne forstå hva de spør om for å kunne komme med gode løsninger. Ikke sant? Ja. Så som du sier, ikke alle trenger å ta en mastergrad I data science, men alle trenger å ha mote til å bruke de nye verktøyene. Ja, og jeg tror den oversetterkompetansen som du inne på nå også, Silje, utrolig viktig. Da. Den som klarer å faktisk formidle og oversette mellom teknologene og alle forretningene eller de som skal løse en eller annen utfordring for noen. Det ser vi, og det ser vi blant våre eier også, at det den største mangelen egentlig der ute på de som har den kompetansen, da. Formidling og oversetterkompetansen. Og så tror jeg det veldig viktig også at vi tenker på teknologi. Du kan lede, ikke sant? Eller du kan utøve, eller du kan formidle, eller det utrolig mange måter å jobbe med teknologi på. Og man må ikke, det fantastisk å få flere kvinnelige teknologer og kodemakere, men og jeg er viktig at vi snakker om de også, for ofte så snakker vi snakker ofte om lederne når vi snakker om kvinner I teknologi, eller kvinner og teknologi. Men det med å løfte frem domenekspertene, fagekspertene, det kjempeviktig. Jeg synes, så for eksempel den her konferansen skal være nå I mars med jeg må se hva den heter igjen, Women in Data Science for eksempel, hvor du har 8 kvinner på scenen. Heidi Dahl fra SINTEF som på en måte pådrer for det. Det å løfte frem disse fagstemmene også, for det jo mange som løfter som lederne. Men de som faktisk jobber nede I grøten og får ting til å skje og skape magi, ikke sant? Litt som Girl Tech Fest og kvinner og poder, eller jenter og poder, det å liksom forstå hva dette faktisk gjør. Det jo litt magisk, ikke sant? Det å liksom vekke den entusiasmen, da. Det tror jeg kjempeviktig. Birgit? Det vi ser på, det jo morsomt, jeg hadde aldri noen planer om å være inne og jobbe med teknologi, men helt siden jeg startet I Wilhelmsen I 2006, så begynte jeg egentlig som den brobyggeren fra HR, men inn I de globale IT- og systemprosjektene som man hadde der. Og siden har jeg ikke kommet ut av det, selv om jeg egentlig kanskje hadde tenkt at, å nei! Men jeg sitter jo der som en ikke-teknolog, men har jo hele veien brukt å utforske teknologi nettopp som da en muliggjørende faktor til å få til det jeg ønsker å oppnå endring. Og det som vi ser hos oss nå jo særlig dette nå med å øke mulighetene, hastigheten på samhandling, koble sammen endringsagenter, koble sammen mennesker som kan tenke nytt og bredere sammen til å skape nye løsninger som vi trenger helt sånn, som vi hadde trengt I går, egentlig. Men jeg også opptatt av, vi har jo I løpet av det siste året, så har vi sammen med andre tech-gründere bygget nye løsninger ut fra Norge, men som går rett ut I det globale markedet. Der har vi hatt veldig stort fokus på hvordan ikke vi bare bygger og bruker teknologi, men hvordan gjør vi det på en inkluderende måte, og hvordan bygger vi med tankesent rundt pay it forward og tech for good. Og det har vært utrolig viktig med hvordan det vi kan skape den fremtiden, det samfunnet vi ønsker oss, gjennom å også være kjempebevisste på hvordan vi tenker mangfold, innovasjon, sosial bærekraft, sammen med den hardcore teknologi- produktutviklingen som vi jobber med. Det så spennende. Så hvordan vi kan bygge kultur og belønningssystemer som da anerkjenner og løfter de menneskene som hjelper andre til lykke, som kanskje ikke synlige selv. Hvordan vi får til, vi kan bruke teknologi der rett og slett å bygge en kulturendring, en hel bransje, hvis vi bare utrolig bevisste og kommenterte på det helt fra start når vi setter I gang. Og da tror jeg at vi også kan få noen fortrinn som kjempespennende fra Norge og Norden, hvor vi kan bygge mer inkluderende, mykere teknologi, enn du kanskje I stor grad ser fra de ganske hardcore guttemiljøene I Silicon Valley.
Det jeg veldig opptatt av, det brenner jeg utrolig for. Og så opplever jeg at vi gjennom den teknologitilnærmingen, så kan vi nå ut til veldig mange som sitter og jobber med fantastiske løsninger i ulike deler av verden, men som kanskje ikke er så nær på markedene, som ikke kjenner de riktige menneskene. Altså vi kan hjelpe, vi kan brobygge og koble aktørene til å finne hverandre underveis. Og da plutselig tar du bort en del av de skjevhetene som ligger i verden og samfunnet vårt i dag. Du kan på en måte, du kan nøytralisere maktbalansen, du kan nøytralisere hvem som får hvilke muligheter. Så det jobber vi med hver dag. Jeg synes det en veldig fin oppsummering. Jeg tror også dette her, en av de tingene vi prøver å gjøre i Learn ved å eksponere da folk, damer, vi har 350 damer som eksponert I denne konferansen på en asynkron måte, for man kan høre deres foredrag ved å gå på deres lenke og enten se på video eller høre på podcast. Poenget her at det finns masse folk, menn eller kvinner, som vil og kan mye. Og vi har et slags demokratisk ansvar å faktisk lære oss å kjenne dette terrenget lite grann selv også, finne ut hvem som kan hva, og så på en måte finne disse koblingsmulighetene delvis selv, og delvis ved å være hjulpet av gode koblere, sånn som dere for eksempel. Liv, det noe vi burde legge til, sånn siste avslutningstanke fra hver av dere? Nej, jeg synes det var en utrolig fin avslutning av Birgit egentlig, dette med at teknologi kan jo gå begge veier, det har vi jo sett mange eksempler på, men den skapes og styres og reguleres jo av oss mennesker, og det klart at da det utrolig viktig at vi også har kvinner med oss på banen sin for å redusere disse ubalansene og sånn. Og jeg synes det veldig spennende å se nå hva pandemien egentlig gjør med disse ubalansene og skjevhetene, både i forhold til at flere kommer til ordet, rett og slett fordi vi jobber på en annen måte, men også hvordan lederskap må endre seg. Og det en helt egen podcast som vi kan ta en annen gang, men hvordan bygger det kvinnelige ledere på en litt annen måte. Enig. Veldig spennende. Birgit Lioden og Liv Dingsør, tusen takk for en inspirerende og hyggelig samtale som alltid. Tusen takk, Silvia. Takk, Silvia.